Hei, velkommen til Strikkekroken. Jeg heter Anne-Britt, og dette er episode 24. Her i Strikkekroken så prater vi om strikking, og hjertelig velkommen hvis du har lyst til å sitte ned litt og finne fram ditt strikketøy eller hekling eller broderi. Litt kaffe eller te, og sette deg ned og kose deg litt sammen med meg nå. Kjempekoselig at du er her. Velkommen hvis du er innom Strikkekroken for første gang, og velkommen tilbake hvis du har vært innom før. Kjempekoselig at akkurat du er her nå. Du finner kapitler på denne episoden, så det er bare å hoppe fram og tilbake til det du måtte ønske. Og så finner du informasjon om hvor du finner meg på Instagram og Ravelry, og informasjon om alt jeg snakker om i episodebeskrivelsen under. Ja, da tror jeg bare vi begynner med ferdig prosjekt. Jeg har litt ferdige prosjekter. Det er vel bare et par uker siden forrige episode, men jeg har fått strikket litt, og litt er blitt ferdig. Og det første som er blitt ferdig, det er denne Lace & Fade Boxy av Jorge Locatelli. Veldig fornøyd med den. Den har jeg strikket i garn fra Kvitlamme, som heter Solskinnsbris. Det er tynt sokkegarn. Og så har jeg strikket i to garn fra Spøtegarn, som Spøtegarn har vel byttet navn til Mrs. Fox Yarn, eller noe sånt. Men i hvert fall, når det heter Spøtegarn, så kjøpte jeg noe glittergarn av de. Og da har jeg brukt to sånne glittergarn i denne, og det ene er en farge som ikke hadde noe navn, som var en sånn hvit. Og med litt sånn grønn spettete og litt brunt i. Og ja. Også en sånn gullfarge som heter Humlesnurr. Og så har jeg brukt, dere ser, så er det sånn striper her imellom. Som det er sånn fint lace-mønster, og det er strikket i mohair fra garnbutikken Fortuna, som var en mohair som fulgte med i en sånn Christmas Surprise-pakke i 21. Ja. Så satte jeg vel her og kikket litt på de forskjellige garnene, og så så jeg denne på en podcast. Jeg hadde sett den før, men hadde liksom ikke sånn kjempelyst på den. Men så jeg en veldig fin versjon, og så tenkte jeg, å, jeg har lyst til å strikke den. Ikke lyst til å kjøpe garn. Og så startet jeg sammen litt av det jeg hadde, og det var jo kjempegøy. Det synes jeg var skikkelig gøy å se gjennom lageret, og se hva kan passe sammen av det jeg har. Og så hadde jeg jo den mohairen fra garnbutikken Fortuna. Og så tok jeg den som utgangspunkt, og så fikk jeg satt sammen litt av det jeg hadde. Og nå har jeg fått brukt opp i hvert fall den hvite glittergarnet fra Spøtegarn. Det er helt vekk. Og det har jeg fått brukt i flere prosjekt. Både lappis og i hipsterlue, og så i denne. Så jeg er veldig fornøyd med det. Altid gøy å få brukt opp noe fra lagret. Men denne, ja. Denne er strikket i størrelse 1. Det er veldig mye positiv bevegelsesvidde. Og skulle jeg strikke den som var anbefalt minste, eller meg, og mine mål, så skulle jeg vel ha strikket størrelse 3. Men da hadde det blitt voldsomt mye plass, og som dere ser, så er det jo ikke lite plass her. Den er veldig, veldig vid og boxy, som man skal være.
Ja, jeg strikker størrelse 1, men så strikker jeg lengden til størrelse 5. Og i armene her, så brukte jeg maskeantallet til størrelse 4. Ja. Så jeg har tatt størrelse 1 som utgangspunkt, men så har jeg liksom gjort litt for å tilpasse. Og jeg er fornøyd med det valget med å også liksom sette sammen størrelsen sånn. Men det er litt mye stoff. Så når jeg tok han på meg, så jeg vet ikke om jeg får vist det, men han er jo, skal vi se, ja, nei, det er ikke så lett å vise. Jeg må liksom stå oppreist. Men det er mye stoff her, og det legger seg på en måte litt som en kappe bak på armene. Og det, det har jeg sett, måtte kikke litt på andre sine prosjektsider på Ravelry og på Instagram og sånn, og ser at det er flere som har det. Det er nok bare sånn det er, men noen har også litt mer, altså ikke fullt så mye. Han skal jo være, altså han skal være sånn, det er ikke det. Men jeg synes kanskje at kanskje kunne hatt den litt kortere, litt mindre her, og så ja, begynte armen tidligere da. Men jeg er kjempe fornøyd. Jeg er kjempeglad med hvordan farvene passer sammen. Og mohairen er nydelig. Og nei, jeg er kjempefornøyd. Han er så deilig å passe. Han er så luftig. Og nei, den blir helt super nå utover våren. Jeg har strikket på pinne 3,5 og 4. Og han veier 213 gram, så han veier jo ikke all verdens. Jeg har utrolig lyst på en til, faktisk. Selv om jeg sa det her med at jeg syntes det var som en kappe bak på her. Men jeg liker veldig godt den boxy formen. Altså, jeg liker det. Så det jeg tenker er, og jeg vet jeg sier ofte, og jeg har lyst til å lage den igjen, og så gjør jeg aldri det. Men denne kan det bli en til, ja. Ganske så sikker, tror jeg. Og da vil jeg kjøpe garden som passer, som jeg har valgt da, til prosjektet. Ikke sånn som jeg gjorde nå, at jeg bare satt sammen det jeg hadde. Men. Og da har jeg lyst til å se om jeg kan kanskje kutte. Jeg vet ikke om jeg kunne kutte liksom en rapport på hver side for å få en opp her på en måte. Og så begynne armen litt tidligere. For å få en litt mindre kappete, hvis det går an å si. Ja, så det har jeg veldig lyst til å prøve på. Og så har jo Hohi Locatelli, hun har jo flere sånne boxy versjoner. Så det er for, jeg har lyst til å lave flere av de, altså. For jeg liker den veldig godt. Jeg synes den er god å ha på seg. Helt super. Så jeg er så super fornøyd med den. Det er bare det at jeg kunne hatt litt mindre flagg og mus. Neida. Men jeg er veldig fornøyd. Jeg kunne jo kanskje tatt maskantallet til størrelse 3 i stedet for 4, så de ble litt mer tett sittende de armene, men det er ikke noe farlig. Og så de armene er nok ikke helt like, for jeg skrev opp når jeg felte og sånn på den ene armen, så skrev jeg det opp på en post-it-lapp. Og så la jeg vekk prosjektet i flere dager, for jeg begynte på noe annet. Og så tok jeg den tilbake og skulle strikke neste arm. Og hadde glemt at jeg hadde skrevet noe på en post-it-lapp, så jeg følte bare oppskriften. Fordi at jeg hadde endret litt, felt det litt oftere enn det sto og sånn. Så da har jeg jo ikke gjort helt, jeg har endt på samme maskeantall. Men det er ikke helt, jeg har nå felt litt
det ja, annerledes. Men det er ikke så farlig. Jeg tenkte at hvis det, for jeg fant post-it-lappen, altså, jeg gjorde det, men da var det jo for sent. Så jeg tenkte at hvis det så helt krise ut, så kan jeg alltid ta opp igjen og strikke på nytt, men jeg legger ikke merke til det, gjør ingenting. Så veldig, veldig fornøyd med resultatet av den. Og har jeg endelig strikket ferdig barsk. Og det er jo et design av Anit Story. Og den strikker jeg til, eller har jeg strikket til den eldste sønnen min, som 16. Og den begynte jeg jo på før jul, fordi at jeg hadde jo tenkt å gi han en julegave, men jeg ga det opp, altså. Det ble rett og slett litt kjedelig å strikke på. Og det at han er strikket nedenfra og opp. Og du begynner med mange masker. Jeg strikker størrelse medium. Og ja, det er... Det gikk litt sent, og det var... Nei, også akkurat i desember som man hadde... Jeg hadde så mye annet jeg hadde lyst til å strikke på, så det ble ikke den. Men nå skal han få den. Endelig er han ferdig. Jeg har strikket... Jeg kan vise han først, kanskje, før jeg begynner å snakke mer om han. Han er fortsatt fuktig, fordi at jeg skylte han opp i går og la han til tørk, men han er fortsatt fortsatt fuktig. Du ser om jeg kan få vise han. Han er jo litt stor. Han er strikket i Feel Good Chubby, som er Eco Highland ull, 100% fra Anit Story. Det er utrolig deilig og mykt garn. Det er fantastisk deilig. Ikke anelse til kløing. På meg i hvert fall. Den er strikket på pinne 4,5 og 5. Ja, nedenfra opp. Og den veier... Det har jeg glemt, så det skriver jeg på skjermen. Men jeg hadde 10, jeg tror jeg hadde 10 nøster av 50 gram, og jeg har ingenting igjen. Det lille jeg hadde igjen, det brukte jeg til å sy under armene, fordi at du strikker jo nedfra opp, også, eller strikker bol, og strikker to armer da, ærmer, og så setter de på pinnen og strikker resten. Så da må foran jo det der en må sy under armen. Så det brukte jeg altså den lille resten hadde igjen. Strikket så langt jeg tørte på halsen, for han hadde lyst til å ha så høy hals som gikk. Men jeg hadde ikke mer garn, så jeg måtte bare strikke til jeg tenkte at nå må jeg felle for å ha nok til fellinga, og så hadde jeg litt igjen så jeg kunne sy under armene. Så det, jeg har ingenting igjen av det garnet, og det synes jeg egentlig er veldig deilig. Det er veldig sjelden at jeg har et prosjekt der jeg bruker alt garnet. Så det var kanon. Så da, han veier nok, han veier litt altså. Men det går fint. Farge lysgrå, jeg vet ikke om jeg sa det, men det ser dere jo. Og så, ja... Det er forandret litt på, fordi at jeg har strikket en sånn før til min mann. Og halsen begynner litt grann, tidlig, sånn at den er liksom, altså, får han ikke inn til halsen, så han ligger liksom bare, jeg vet ikke om jeg skal forklare det, han ligger bare nede på en måte. Og, ja, du får ikke den der fine høye halsen da. Han bare detoner sånn rundt, og det ser, ja, det ser ikke rart ut, men det er jo ikke sånn, ja, mannen min synes ikke det er så topp. Så planen er faktisk å ta opp den halsen også, gjøre sånn som jeg har gjort på denne, for da har jeg rett og slett felt flere masker før jeg begynte på halsen. Jeg tror jeg hadde 2 runder til der jeg felte ekstra masker.
for å få en tettere halsen. Og noe mer kunne jeg ikke ha felt, tror jeg, for det tror jeg ville blitt merkelig. Så nå er han såpass nærme som jeg, det går. Så da kan du jo enten ha halsen sånn, eller du kan brette den også. Så det er veldig kjekt. Jeg håper at sønnen blir fornøyd. Det er jo et veldig sånn fint detalj. Bare enkel rett og vrang opp langs siden. Og så følger det helt opp. Og så helt opp på halsen. Så det synes jeg er kjempetøft. Og så er det ut på ærmene. Ja. Så jeg tror jeg skal si meg fornøyd med den. Så nå må den bare tørke ferdig, og så er den klar til bruk. Jeg må bare få festet på et merke, sånn at han ser hva som er foran og bak. For det er ikke noe forhøyning i nakken eller noen ting her. Så her må han bare sette på et merke. Men endelig ferdig. Når jeg endelig fikk strikket ferdig armene og begynt på resten av genseren, så gikk det unna ganske greit. For da var jeg litt motivert til å bli ferdig. Så det var deilig. Jeg skal si at det her garnet lukta, når jeg tok og la det i bløyt i går, så lukta det altså sau overalt. Blaut ull. Jeg synes jo det lukter litt godt da, men det er ikke alle som gjør det. Men han lukter ikke så sterkt nå, heldigvis. Men det var skikkelig saulukt. Så det var den. Og så har jeg enda en genser ferdig. Altså, strikka på i det siste. Og det er skiftig. Den skulle jo bli ferdig til samstrikken til Sigrid, Anette og Grete og Nina gikk ut. Og det var vel siste dagen igjen nå det. Så neste siste dagen, så før måneden var over, så gjorde han ferdig. Så fornøyd med det. Shifty, designer Andrea Mowry. Jeg har strikket min i Rauma Finull i 452, som er grå beige, og så to håndspunne garn fra Doodlebug Yarn Co. Hun holder til i USA og spinner masse nydelig garn. Og så det er de to lilla her. Og så den gule, den er fra Stulenstrikk. Og er sånn snurr merino. Så det er jo litt sånn, det er gult, og så er det sort inni. Jeg strikket på pinne 2,5 og 3. Så det gikk jo ikke kjempefort. Men det, og så strikket jeg, som jeg sa sist, så begynte jeg jo på genseren, og delte til armer alt, prøvde den på, og så var den altså bittelitt for stram. Så da var det jo bare å ta opp og begynne på nytt. Men det var et godt valg. Og da endret jeg jo litt på striperne, og det er jeg veldig, veldig fornøyd med at jeg gjorde. Ja, rakk samstrikken, så det var jeg fornøyd med. Ingenting som en samstrikk for å motivere. Veldig, veldig bra. Og det her er jo sånn mosaikk-strikking, er det ikke det da? Jeg tror ikke jeg har gjort det før. Jeg kan ikke huske at jeg har gjort det. Kan være. Men ikke på noe sånn stort i hvert fall. Jeg synes det var veldig gøy i starten. Det er jo ikke vanskelig. Jeg synes jo det så veldig komplisert ut, men det er ikke det i det hele tatt. Og det var veldig gøy i starten, men etter hvert så begynte jeg rett og slett å bli litt lei av det. Men veldig fornøyd med resultatet.
sa vel sist at han var litt sånn posete, fordi at jeg valgte å hva heter det da? Ordet står helt stille. Felle. Jeg valgte å felle litt ekstra med noen, eller ikke, du skal jo ikke felle i bolen, men jeg valgte å felle litt, fordi at jeg syntes han var litt vid. Og så var jeg litt usikker på om det var et dårlig valg, for han ble litt grann posete på ryggen, men når jeg vasket han og strakk han litt ut på, når han var bløyd, så forsvant det. Så jeg veldig fornøyd. Kunne kanskje hatt han bitt litt mindre. En sånn mellomting mellom den første jeg strikket på og denne. Men jeg fikk jo ikke strikke fra sted, så jeg sleid veldig med å finne ut av det. Jeg skulle ønske at jeg var litt bedre på matte og litt flinkere til å finne ut av sånn, men jeg tror jeg kom i mål med en genser jeg er fornøyd med. Så det er jeg veldig glad for. Kjempegøy. Fornøyd. Den er god og varm, for å si det sånn. Så, ja. Han er god nå på vinteren, men det er nok helst en genser jeg bruker hvis jeg skal ut. Blir fort litt varm inne. Men veldig gøy å ha strikket. Kjempefornøyd. Så for en god stund siden, så begynte jeg på en lue som jeg kunne ha som sånn veskestrikk. Og det var en icebreaker lue fra Drops Design. Det er gratis mønster på Garnstudio. Eller du kan finne den på Ravelry også. Er det link til oppskriften. Strikket i rester av Drops Nepal som jeg hadde. Her er den. Og det er altså farge 500 lysgrå og 506 mørkgrå. Ja, det er ikke så mye å si om den. Det er en vanlig sånn ribbestrikka lue da. Helt topp. Og så har jeg tatt må fikse litt på klokka. Og så strikker jeg først med lysgrå. Og så tok jeg en omgang med rett når jeg bytter farge. For å slippe å få det der at det ses veldig godt at du har byttet. Det har jeg aldri gjort før, men jeg har liksom hørt så mange si det er så greit. Og det var veldig greit, for da ser du ikke at du... ser du ikke veldig tydelig at det er byttet farge. Ja. Dere skjønner hva jeg mener. Så den skal jo selvfølgelig ikke være sånn. Men han skal brettes opp, og da synes jeg han ble veldig fin. Det gjør seg med en kant som er en annen farge, synes jeg. Så der. Yes. Så det blir nok en lue til mannen, tenker jeg. Så det var godt. Fikk strikket opp noen rester. Jeg tror jeg brukte 30 gram av den lysegrå, og så 80 av den mørke. Så det var jo også her står det ut en tråd. Det må vi si. Det må vi fikse på. Men ja, helt topp lue. Så det var den, og litt grann ut av lagret. Det er bra. Så er det altså en siste ting ferdig. Men det var jo ikke verst hvor mange er vi på nå. 1, 2, 3, 4. Ja, 5 ting ferdig der på. Ja, noen av de var jo nesten ferdig sist da. Men det er denne vesten. Den hadde jeg jo ingen planer om å strikke opp da. Men den kom inn fra sidelinja som et ønske. Fra han på 14, at han hadde lyst på en vest. Den så jeg ikke komme. Nei. Men det hadde han. Og han som aldri har hatt lyst på noe strikker, det er jo bare kjempegøy. Så da var det det samme med alt det andre, da er det bare å kaste seg på. Så da fant jeg frem, for jeg visste at jeg hadde en sånn herrevest i et Sannes garnblad
som jeg hadde fra før. Det er dette. Det er hefte 2008, og det er det som heter Sunday. Jeg har strikket meg en vest her fra før. Eller, ja, fra før. Jeg har strikket en selv, til meg selv. For en stund siden. Og så visste jeg at det var en vest inni her. Til her. Som heter Mr. Casual Slipover. Skal vi se om jeg kan finne den. Det er denne, så jeg har bemerket alt. Men så har det seg sånn at 14-åringen, han er lang og tynn, så jeg så det at størrelsen på den vesten her, de virker litt for store. Tenkte jeg på den jeg hadde strikket til meg selv, som heter Henny Slipover. Som da er denne. Så tenkte jeg, går det an, for den er jo... Jeg ville ha mer uttrykk til den herrevesten enn akkurat den Henny Slipover. Så da tenkte jeg, kan jeg kanskje klare å bruke størrelsen til Henny Slipover? For det var litt mer... Da kunne jeg strikke smålt til han i den vesten, og så bruke uttrykket fra den Mr. Casual, som har lengre vrangbord, og som har vrangbord, holdt jeg på å si, på kantene, og litt annerledes i halsen. Så da var vi på den lokale strikkebutikken vår, Strikkedilla, og han valgte ut garn. Han valgte et garn jeg aldri har prøvd før, som heter Viking Trend Merino Petit. Ja, intet mindre. Og den valgte han i farge 316, som er mellombrun. Det var jo til og med et garn på salg, så det var jo knall. Men det er 235 meter på 50 gram, og det er merino, og det er ikke superwash, så det er omtrent som søndag. Jeg tror søndag har like mange meter, hvis jeg ikke husker feil. Og dette er jo, det heftet heter jo søndag, det er rent søndag. Så jeg strikket altså så godt jeg kunne, dobbelt tråd med dette garnet på pinne, om vi ser, 3,5 og 4. Ja, 212 gram veier han, bare bittelitt over 4 nøster brukte. Jeg hadde kjøpt 7, for dette, det var det som sto i grunn. Men altså, så har jeg jo endret på litt forskjellig, så da er det ikke så rart at det ikke blir helt. Men jeg kom nå i mål. Jeg brukte da maskeantallet til størrelse smål av den Henny Slipover. Og så strikket jeg vrangborden til den Mr. Casual vesten. For den er annerledes enn den jeg egentlig strikket. Og så strikket jeg opp, og så strikker du jo bakstykket og forstykket for seg. Og da måtte jeg egentlig bare... De er ganske like hvordan de gjør fellinger og sånn, men ikke helt. Så da endret jeg bare til... Jeg gjorde ikke fellingene som det sto i noen av oppskriftene, egentlig. Jeg bare valgte å strikke løfte en maske på kanten, og så felle neste på begge sider. Og så, ja. Og det ble nå en slags vest. Han har prøvd den på, og han sier han er fornøyd, så jeg håper det er greit. Men jeg kunne sikkert strikke han enda bittelitt større. Han er ikke for liten, men han vokser jo hele tiden. Så. Og siden jeg har 3
Vi ser fire. Ja. Jeg har nesten tre nøster igjen, så lurer jeg på om jeg skal gå og kjøpe noen få til, og så strikke størrelse small i Mr. Casual slipover. Ja, jeg sa det var for Sandnes garn. Så det lurer jeg på om jeg skal. Det er jo ikke noe som haster, men siden jeg har garn igjen, og jeg vet at de fortsatt har på butikken, så litt mer garn der. Og det gikk, og det var på salg og greier. Så har jeg litt lyst til å strikke en i størrelse smål til han også, så man kan, for jeg tipper at det er ikke lenge før han kan passe den også. Det har jeg litt lyst til. Han har ikke spurt om en veste altså, men det var litt sånn når jeg var først i gang, så synes jo ikke det var kjempe, men det må jeg ærlig si. Jeg synes ikke det var kjempegøy å strikke. Det går trått på all denne glattstrikken, det tar litt tid altså. Selv om det var pinne tre, nei, fire. Men, og dobbelt tråd, så mister jeg stadig en av de, og så må jeg ned og hente, og nei. Men jeg er veldig fornøyd nå, og jeg er helt klart at jeg skulle strikke vest når han spør om sånt. På pinnene. Det er jo noe der, alltid. Det er vel et par ting som jeg ikke har vist dere før, som er ganske nylig lagt opp. Og den første jeg har begynt på, det er sammen. Det er en tunika som er designet av Minimi Design. Den strikker jeg i Sannes Kos i farge lys beige 2611. Det er jo alpaka, ull og nylon. Og utrolig deilig, altså kos. Det er et garn jeg liker godt. Det er mykt og deilig. Så for noen dager siden, jeg kan ikke helt huske, er det en uke siden allerede kanskje, så fant jeg ut, nå begynner du. For denne her har jeg hatt, det garnet har jeg hatt lenge, og hatt planer om å strikke i godt over et år i hvert fall. Så da var det på tida. Strikka prøvelapp, sånn halvveis. Jeg strikker alltid halvveis prøvelapper. Ja da, jeg kan ikke si jeg er kjempegod på det, men jeg prøver i hvert fall å strikke en liten prøvelapp. Fikk strikkfasthet og begynte. Pinne 5. Ja, delte til armer og greier. Skal vi se, den veien kanskje. Delte til armer og greier, og hadde tenkt at jeg synes dette ser litt glissent ut. Jeg var ikke helt fornøyd, men så tenkte jeg, ja. Fortsetter bare, og så delte til armer. Og så la han vekk, for det at jeg ville få ferdig vesten, og jeg ville få ferdig barsk genseren. Så tenkte jeg, nå legger du den bare vekk til du har fått gjort det. Og så, i går, ja, så tok jeg det frem igjen. Så på det, tenkte jeg, jeg har ikke lyst til å ha en så glissen tunika eller kjole eller sånn. Det, nei. Og så målte jeg bare strikkefasten igjen. Og ser at det er faktisk en maskefeil. Ja, så da bestemte jeg meg rett og slett, for det her gikk jo superfort å strikke opp. Jeg strikket jo vel originalt på pinne 6 nå. Den er strikket på pinne 6. Og det gikk jo kjempefort. Altså, tjo pang, så har du delt arm. Ærmer. Jeg sier arm hele tiden, men jeg mener ærmer altså. Vet du at du ikke kan strikke deg en arm? Men ja, så vet du, da bare fant jeg frem et nytt nøste i går. Fant frem pinne 5. Begynte på nytt. Og jeg er mye mer fornøyd nå, og nå er jeg på, ser ut som jeg er på rett vei på strikkfasteden. Selv om den synes jeg varierer fra dag til dag, for min del. Så nå, det er litt korte pinner, men
jeg kom såpass langt. Nå skal jeg faktisk dele tarmer, og det strikket jeg i går, alt dette. Så det går så fort, og det er jo litt gøy. Og så på armene, så er det jo rett og vrange masker, så du får sånn fin struktur. Glattstrikka i midten. Og så er vel resten glattstrikka nå. Kan være jeg setter opp et bilde av hvordan den skal bli. Ja, kjempedeilig. Åh, den blir veldig deilig. Jeg gleder meg så til å få den ferdig. Og så var det så gøy at Borge Strikk bestemte seg for å ha en kjole som strikk. Og da er jo det en motivasjon til å få strikket på denne. Og den kommer jo egentlig til å bli ferdig fort hvis jeg bare strikker på den. Du kan velge om du vil ha med eller uten lommer, og jeg tror jeg går for lommer. Litt deilig å ha sånn lommer foran på kjolen. Ja. Så den gleder jeg meg veldig til å få ferdig. Den er også et av mine bidrag i Inspirasjonssal 23, som er min sammenstrikk. Der du strikker eller syr eller hekler eller noe som noen andre har inspirert deg til. Den her ble jeg inspirert av en som heter Magda i Magda Nitz podcast til å strikke. Hun har strikket denne, og den var så fin. Så egentlig med en gang, sikkert dagen etterpå var jeg går og kjøpte garn, og for det jeg vil strikke den. Og så har det ligget så lenge. Det er jo bare så typisk. Men nå blir det, så det gleder jeg meg til å få ferdig. Yes. Neste er jo et nytt opplegg. Jeg måtte ha noe nytt sånn væskestrikk. Og denne har jeg jo hatt lyst til å strikke en stund. Den kom vel ut i oktober. Og det er Cargill Cowl av Rebecca Clough, som også har podcasten Crea Bea. Veldig fin podcast, kan anbefales. Og det er jo en hals. Ikke kommet kjempelangt, men jeg kan vise garn jeg strikker i, for det er jo dette her, sokkegarn fra garnbutikken Fortuna. Det var også i den Christmas Surprise fra 2021. Og det var sammen med den mohairen som er her. Så de kunne jeg jo få sovet. Egentlig var planen min å strikke Cargill Cowl med de to sammen. Men så brukte jeg heller den her da. Ja. Så da måtte jeg jo finne en annen mohair å bruke sammen. Og så ville jeg jo ikke kjøpe noe nytt. Jeg ville bruke det jeg hadde. Sånn at jeg fant nok ikke den, hvis jeg skulle gått ut og kjøpt mohair til denne, så hadde jeg valgt en annen farge. Men nå tok jeg det jeg hadde, og da fant jeg ut at det fineste var denne, som er Dale Tyn Kid Silk Erle, som jeg har i lager, og som jeg har to av, og jeg kan bare ikke huske hvorfor jeg har kjøpt det, og jeg er helt sikker på at jeg hadde en plan med det, men det er bare sporløst forsvunnet. Så nå får jeg brukt det nå da. Det er farge 4002, som er lysgrå melert. Sånn. Så da er det Cargill Cowl. Skal vi se. Jeg har jo ikke kommet kjempelangt. Men det ser sånn ut. Og hvis dere ser, så blir jo det litt mer som pastell med den mohairen enn den. Så hvis det, jeg kunne nok tenkt meg en annen og har kikket på den noen ganger, at synes jeg egentlig det ble noe fint, men egentlig så gjør jeg det. Jeg er veldig glad i pastellfarger, og nei, ble fornøyd. Så det skal bli en Cargill Cowl, og det er super enkelt mønster. Det er så lett å memorere og huske. Det er bare noen få runder som du repeterer om og om igjen.
Så det er lett å huske og lett super veskestrikk å ta med seg. Tror den blir veldig bra. Så det er Cargill Cowl. Må bare drikke litt kaffe, for ellers blir den kald. Den var lunka, ja. Og så har jeg bare én ting til på pinnene. Og det er selvfølgelig kan dere gjette? Jeg skal jo lage meg en juleluboks. Kommer dere til å få høre om i hver eneste episode. Så dere kommer til å være så lei når året er kommet til en ende. Ja. Neida, det gjør dere sikkert ikke. Jeg synes det er kjempegøy. Jeg må bare si det. Jeg storkoser meg så med å strikke de juleluene. Selv om vi er i februar. Så, det er så gøy. Jeg synes det er kjempegøy. Rett og slett. Så nå strikker jeg kalenderlua 2020. Som er av Handmade by Mona på Instagram. Og jeg strikker i Rauma Finull selvfølgelig. Alle disse luene blir i Rauma Finull. Det er bare det beste garnet. Og da strikker jeg i den nydelige blå fargen. Jeg bare sier det. Jeg synes den er så fin. Og det er 438 som er bondeblå, og 401 som er natur. Og fordelen med å strikke disse kalenderluene sånn etterpå alle andre, er jo at jeg kan gå inn og se på andre sine luer, og så kan jeg se, åh, den var fin, de farvene vil jeg ha. Det har jeg gjort. Så jeg hermer jo bare, men synes det er så fint. Det er ikke sikkert at det var akkurat den blåen de hadde brukt, selvfølgelig. Men det var den jeg ville ha. Men her er jo denne. Så langt jeg kommer. Det blir bare knallfint, synes jeg. Om jeg må si det selv. Og så er det så fint med den brettekanten, synes jeg. Ja, altså, Mona har gjort noe helt fantastisk. De er så fine, de kalenderluene. Så jeg gleder meg til å fortsette å strikke de i løpet av året. Så kan det jo være det blir noen andre juleluer også etter hvert, men det er der jeg har begynt i hvert fall. På Hoses kalenderluer. For jeg har jo, i fjor var jo første gang jeg var med. Og den må jeg jo strikke på nytt, for den har jeg gitt vekk. Så det er bare knallgøy. Jeg strikker på pinne 2,5. Og, ja, pinne 2 og 2,5. 2 på ribben og 2,5 på resten. Og sist så strikker jeg vel i pinne 2,5 og 3. Men jeg har gått ned enda mer. Fordi jeg strikker løst. Og den forrige lua ble passelig, den. Men jeg kan godt ta den litt tøytere. Så da gjør jeg det. De er tynne pinner, men når du bare strikker 2-3 runder, eller tre, det er vel 3 runder hver dag, cirka, så gjør det ingenting. Og så, ja, så er det litt framgang hver dag. Jeg synes det er så gøy, for jeg følger den selvfølgelig som kalender. Og det tror jeg er måten å gjøre det for at jeg ikke skal bli lei av det. At jeg synes det er gøy. Det er bare å strikke litt grann hver dag. Så får du til slutt et produkt. Ja, kjempegøy. Og det er selvfølgelig jo et av mine bidrag i Inspirasjonssal 23, for jeg er inspirert av Brit i Britstrikkenerd til å lage meg en juleluboks. Så det er det jeg har på pinnene, retten og sletten. Så var det innkjøp og planer. Innkjøp, sier du nok. Skulle du kjøpe garn? Tja. Jeg har jo sagt at jeg ikke har garnkjøpestopp, men at jeg helst skal holde meg til festival, når jeg er på festival og sånn. Men så kom jo sønnen og ville ha vest. Og det hadde jeg faktisk ikke garn til.
Så da måtte jeg nesten ut og kjøpe det. Og når det er til han, da tenker jeg, det er greit. Det er innenfor. Og det ble brukt opp med en gang. Ja, nesten alt. Jeg har jo faktisk tre nøster igjen. Som jeg forhåpentligvis skal få strikket en vest til A. Men jeg har litt mer. Men til mitt forsvar, jeg har gavekort. Fortsatt gavekort. Som jeg må bruke. Og de må brukes før midten av året, tror jeg. Da går de ut, så det er jo bare å få brukt de. Og så så jeg på en som heter Francesca, som er The Italian Knitter på YouTube. Kjempegøy podcast, altså. Har du en dårlig dag, så slår du på den. Hun er kjempegøy. Og strikker masse fint. Hun hadde kjøpt seg noen garn i nydelige farger. Ja, det var bare så fint at det bare kjente at ja vel, det har jeg lyst på. Men jeg hadde tenkt å vente litt. Men så så jeg på en annen podcast, The Woolly Worker, som jeg kan anbefales. Jeg kan ikke si det ordet en gang. Worker. The Woolly Worker. Ja. Og hun strikket en genser som heter The Daily Pullover, som er Pearl Soho. Den har jeg kikket på før, og jeg synes den er knallfin. Er sånn V-hals, veldig stilig. Så tenkte jeg, kanskje jeg kan strikke den med det garnet her. Og det garnet er Drops Flora og Drops Kid Silk. Drops Flora i farge 23, som heter Tåkeskog. Og Drops Kid Silk i farge 37, som er Nordsjøen. Så jeg håper at fargen kommer ordentlig frem gjennom skjermen. Når jeg kikket på disse inn på nettsida og skulle bestille de, så fargene helt annerledes ut enn det jeg hadde sett på Roses podcast. Jeg synes ikke den her så veldig fin ut på det bildet. Jeg hadde aldri valgt den hvis jeg bare hadde kikket på nettsida disse. Den var litt bedre, tror jeg, men uansett ikke så fint som jeg synes den hadde vært når hun viste det frem. Men jeg tok en sjanse, for jeg synes de så fine ut når hun viste det. Og jeg var altså overlykkelig når jeg åpnet, for jeg bare synes de er så fine. Så de to tror jeg snart jeg skal legge opp til en daily pullover av Pearl Soho. Egentlig så skal ikke den strikke som jeg må her. Så jeg må strikke en prøvelapp for å se om jeg kan få strikkfasthet med disse. Men det håper jeg. For jeg tror det blir en nydelig kombinasjon. Jeg synes i hvert fall den er kjempefin. Og så har jeg jo planlagt helt siden Kørgenser kom ut, eller Kørsweater av Rebecca Clough, har jeg jo egentlig tenkt at jeg vil strikke med den og sette opp et bilde. Og jeg synes jo den er fin. Nina i den glad tråd strikker den. Knallfin. Og så ser jeg på Sigrid Anette Skaren og Pinner. Så sier hun at hun skal ha en samme strikk på den. Sammen med Caroline, eller Carolines handarbeid på Instagram. Og da er det jo bare å sette i gang, er det ikke det? Men jeg måtte ha garn til den. Så derfor så hadde jeg jo egentlig tenkt å vente litt. Men jeg hadde jo gavkort jeg kunne bruke, så tenkte jeg, ja, det er jo ikke noe å vente på da. Så da har jeg bestilt Drops Soft Tweed. Jeg visste jeg hadde lyst til å strikke den i en lys tweed. Dette garnet prøvde jeg jo i et sjal her før jul.
Og jeg synes det var så deilig og mykt og godt. Hva er det som er i? Det er ull, alpaka og viskose. Så har farge nummer 02, marsipan. Og så skal jeg ha mønstret i 08, som er pepperkorn. Jeg håper det blir bra. Så det skal bli min kør. Jeg håper det blir greit å strikke flerfarget strikk i det garnet. Jo, det må jeg si, jeg får jo øvd meg veldig når jeg strikker de kalenderluene på flere farger. Ja, det er to da, men for meg er det nok. og det er veldig gøy, og jeg synes at jeg ser fremgang. Men dette er finull, og finull er utrolig tilgivende. Når jeg vasker det, så jevner det seg så fint ut. Så jeg er litt spent på hvordan det blir med dette. Om jeg kan være like heldig. Det er jo en helt annet stoff. Så jeg er spent på det. Men den håper jeg kan begynne på snart, den øyda. Så hadde jeg litt sånn andre ting jeg puttet oppi for å få brukt opp litt grann av gavekortene. Ikke alt skal jeg vise, men jeg kan vise denne. Det er Dale Tyn Kidsilke Erle. Nummer 4040. Og den hva heter den nå igjen? Det har jeg selvfølgelig glemt. Men det er en sånn dus rosa. Ja, litt sånn pastell nesten. For jeg fikk jo en kjøpte en veldig fin adventskalender i fjor fra Through the World of Yarn Co. Som er rosa fade, en rosa fade. Og egentlig så hadde jeg tenkt å strikke meg en ikke spring sorell. Den heter vel bare sorell. Genser fra Woolen & Pine, er det vel? For jeg har strikket meg en som går helt sur av de der. Sommersorell, eller? Ja, i hvert fall en sånn med kort arm, og den er jeg veldig glad i. Den sidder altså så fint. Så da tenkte jeg kanskje jeg kunne strikke meg en sånn sorell. Det er jo en langarmet genser. med den kidsilken til. Men så kjøpte jeg meg noen nye bukser og skjørt her om dagen. Og så ser jeg at det er buksene med høyt liv og sånn. Og ser at jeg kunne egentlig trenge flere genser som er litt sånn korte. Som ikke går alt for langt ned, i hvert fall til kjole og sånn. Da tenkte jeg at jeg har veldig lyst på en ranunculus til. Kjempefornøyd med denne. Og passer veldig fint over kjole og sånn. Unnskyld meg, jeg må ha litt drikke. Så da lurte jeg på, kunne jeg ha feida i den på en måte? Bruk denne rosa feiden og denne til å lave en slags feide i ranunculus. Jeg vet ikke om jeg har sett noen ranunculus som er feid. Men jeg har veldig lyst på den der sorellen også. Altså. Så si gjerne hva dere syns. Feida ranunculus eller feida sorell. Det er valget. Ja. Det er godt den ikke har større valg i livet. Det har han av og til, men stort sett. Yes, men det var det. Det er jo mer enn nok inn for noen som skal strikke av lagret sitt. Jeg tenkte at i første episode i hver måned, så kan jeg gå gjennom hvordan det har gått i måneden før. For jeg skal jo strikke
av lager. Jeg har jo veldig mye garn til allerede planlagte prosjekt, som bare har vært i lageret lenge, lenge. Og som jeg viste i den episoden Planer 2023, så har jeg nok å strikke på. Og så tenker jeg det er gøy å gå igjennom hva har jeg fått til i løpet av en måned, og se om mye av det planlagte har jeg fått strikket, om mye sniger seg inn, og litt sånn. Så jeg håper dere synes det er artig. Så da har jeg boka mi her. Her har jeg jo, skriver jeg opp, her har jeg alle prosjektene, og skriver inn etter hvert, det dukker opp nye prosjekt som sniger seg inn, og så har jeg en oversikt da, og hva jeg har strikket i januar, hvor mye det har veid og sånn. Og av de tingene som jeg faktisk hadde planlagt da, som var på kalenderen, eller var på planen, før, ja, når jeg spilte inn den episoden da, så har jeg i januar fått strikket, skal vi se, jeg har strikket virrevappvotter, jeg har strikket møsselbørglue, kalenderlua 2021, skiftegenser. Så det var jo, det var vel fire. Og de var på planen da. Og så hadde snikt seg inn et par DK vanillasokker. Fordi at det forsvant jo et par til jul, som skulle gi seg til jul. Fortsatt ikke dukket opp. Stort mysterie. Så jeg måtte jo strikke et par nye til den som skulle få de da. Så det sneik seg inn, men det var lagergarn, det var ikke nytt garn. Og så har jeg strikket denne, Laser Fade Boxy, den sneik seg inn, men det var jo også garn som jeg hadde fra før. Så det er jeg veldig fornøyd med. Og så har jeg strikket den Icebreaker lua. Den hadde jeg ikke på planen, men det hadde jeg også garn til i lageret. Så av alt jeg strikket i januar, så var det bare garn jeg hadde fra før. Så det er jo kjempegøy. Jeg har ikke i januar ikke strikket med garn jeg ikke hadde fra før. Tror jeg. I hvert fall ingenting av det som er ferdig. Og jeg har strikket 1023 gram. Så litt over en kilo. Ble det strikket i januar. Tre luer, ett par votter, ett par sokker og to gensere. Ja, det er ikke verst. Så det var januar da. Det er spennende å se hvordan det går i februar. Da blir det nok strikket med noen garn som er kommet inn nå. Ja. Men det er greit. Det var det jeg hadde for i dag. Tusen takk for at du har vært her og kikket på. Jeg håper du har fått kost deg, strikket, og ja, at du har hatt en fin stund sammen med meg. Jeg setter så stor pris på at du vil se på. Følg meg på min strikkereise. Jeg synes det er kjempekoselig, og jeg synes det er gøy å få prate igjen om prosjektene for min egen del også. Så tusen, tusen takk for at du gidder det. Jeg håper at dere har det bra. Dere har en fin februar måned. Vi går virkelig mot lysere tider, og det er kjempedeilig. Jeg bare ser våren komme nærmere og nærmere, og det er alltid så deilig. Så jeg håper også at dere kjenner på det, at ting blir litt lettere og ting lyser opp. Ja. Kos dere med håndarbeid og med de dere har rundt dere. Ta vare på hverandre. Og så ses vi snart igjen, håper jeg. Husk at du er verdifull. Tusen takk for i dag. Ha det, ha det!